veldig. Ja, bra. Når skjer dette? 2. juli. 2. juli? Ja. Og det en lørdag, eller? Ja, som 3 uker. Ja, jeg kjente det. Og hvem neste her, da? Elisabeth. Du får heve brudbuketten din bak deg. Det får vi klart litt. Ja, ja. Jeg er jo på fabrikksak. Ja, kan kjøre med deg også. Ja. Men du kjæreste? Så bra, jenter. Hvor gammel er du da? Jeg er 20. 20? Ja. 20 år, ung. Ung, ja. Det stemmer. Det skal være at du er 60 år, vet du. Ja. Vi er 66 og unge. Ja, unge! Det er bra! Det er ikke noe vits å gå rundt og si jeg er 66 år gammel. Nei, jeg er 66 og ung. Ja? Det er helt riktig. Jeg tror du er 20 år gammel, da. Nei, jeg er 20 og ung. Det er det vi sier, vi er 20 år gammel. Ja, vi er det. Hvor gammel er du? Ja. Hvor ung er du? Jeg er 66 og ung. Så kjapp jeg var nå. Uansett, vet du hva? Lykke til. Tusen takk. Jeg har ikke noe å skåle med, men jeg har denne her. Takk, takk. Kostra, ha en veldig fin bryllup. Tusen takk. Ta godt vare på kjæresten din, for han elsker det helt sikkert. Takk. Ha det.